Hallo, hallo, det er Nordic Sjubo, velkommen tilbake til Spore 3, nei, episode 3, ikke Spore 3, og tenk hvis det hadde vært 3 av Spore, og 2 nå da, for den saks skyld. Velkommen tilbake til Spore, folkens. Jeg beklager, men det er rett og slett ikke facecam i dag. Jeg har nevnt tidligere at jeg har hatt litt problemer med dette webkameraet som jeg bruker fra Logitech. Av en eller annen grunn så vil det ikke fungere alltid og sånne ting. Og nå har jeg fått et nytt problem, og det er det at så lenge kameraet er på, så hakker lyden på mikrofonen min. Dere merket det kanskje i forrige episode at det var litt rare klipp og litt rar hacking her og der. Det var på grunn av at jeg måtte tvinge meg selv til å redigere ting som jeg ikke ville redigere for å fikse lyden. Og jeg vil ikke ha det problemet igjen, og derfor kjører jeg rett og slett uten facecam i denne episoden til jeg får sitte litt nærmere på det, og forhåpentligvis så får jeg også fikse det. Hvis vi går der til, som er en ukjent art, er det deg? Alfa Kringkut? Kringkut, er det der står? Ok, vi tar deg jo med. Ja, takk! De er nesten like oss, jo! De er jo nesten like oss! Ok, men nå er vi to i angrep, så dette er en bra ting. Dette er en veldig bra ting. Nå var det faktisk litt uvant uten facecam, for jeg ser inn i kamera når jeg prater nå, men det hjelper jo fint litt til det. Så jeg må finne en annen løsning, folkens. Jeg tror det jeg kommer til å gjøre. Skal vi se. Jeg må drepe, skal vi se, tre til, ok. Det jeg tror jeg kommer til å gjøre, folkens, det er rett og slett å kjøpe et kamera utenom PC-en min, som står og går i stedet for, så kan det liksom ta opp video utenom. Problemet er bare det at det handler om sånn 60 frames i sekunde og sånne ting, og det er litt sånn ekstra arbeid, men jeg skal heller ta på meg den jobben, tror jeg. Vi skal nok finne ut av det, etter hvert. Ok, det var min egen idé. Jeg skulle gå til angrep på han, men det kan vi jo ikke. Der er det en del. Vi har fått beinøye. Bra. Jeg vet ikke hva et beinøye er, men det er sikkert bra. Sikkert noe vi har bruk for. Der er det en. Ta han. Han har 19 liv, faktisk. Han er redd. Jeg synes det er sunn i det, jeg. Det var noen som sa i kommentarene at jeg var litt sånn ond forrige gang jeg spilte Spore, og at jeg gikk til angrep og sånn. Jeg husker ikke det, jeg. Men det stemmer sikkert det. Det stemmer sikkert veldig bra, det. Jeg vet ikke, jeg. Men vi gjør det samme denne gang, tydeligvis. Skal vi se. Hvis vi trykker her, så kan vi jo se historie. Jeg er på vei mot rovdyr. Jeg er rovdyr så langt, tydeligvis. Men det går fint. Det går fint. Vi var kjøtteter i fjor. I fjor, faktisk. wow. Altså, forrige stadie så var vi kjøtteter. Wow. Men det jeg ville finne, det var liksom en liste over alle delene jeg har funnet. Men det ser ikke ut som det er, som så, journal. Her. Dette her er ikke det? Dette her må være alt. Oi, der er mye jeg mangler ennå. Der er veldig mye jeg mangler ennå. Ok, greit. Kanskje vi nå faktisk skal prøve å få oss en alliert. Alfa Levi. At vi ikke er liksom sint og sure på absolutt alle her. Så vi synger en sang til han. Og han skal synge først. Og så skal vi synge. Haha, vi er flinkere enn deg. Mye flinkere. Se det. Og der fikk vi Saurian, som jeg ikke vet hva er. Er vi alliert med deg nå? Eller ikke alliert, men liksom vennlig med deg nå? Eller må jeg gjøre det igjen? Jeg må kanskje gjøre det igjen. Imponert 2 Levi for å alliere deg. Ok, ja. Greit. Sånn, det var 1. Og så har vi en der. Jeg har fått nytt mikrofonstativ i dag, folkens. Jeg er skikkelig fornøyd! For nå slipper jeg å ha mikrofonen foran meg her. Eller, jeg må jo ha den foran meg selvfølgelig, men nå kan jeg ha mikrofonen på en litt annen måte, sånn at jeg slipper å være i veien for skjermen, og det er så behagelig! Jeg digger det! Ok, jeg ble helt i 100 i dag, skal vi se. Da har vi en alliert. Da var noen som hadde sagt i kommentarene, skjønner du, at du bør ha noen allierte, Odexio. For hvis du ikke har noen allierte, så har du ingen som kan hjelpe deg i fremtiden. Det sier jo seg egentlig selv. Skal vi se, her er det deler. Jeg vil ta de delene her først nå, fremst. Først nå, fremst, faktisk. Slemstengel. Slemstengel, ok. Og her har vi Blinky.
Det var litt av noen lyd av de her skapningene lagte. Nesten som musikk. Oh, wow, det her vil jeg alliere meg med. De var kule. De er veldig sinte på meg. Ok, hvis dere ikke vil være alliert, så er det greit. Da skal vi gå til krig. Da skal vi gjøre det sånn som dette her. Det ser ut som jeg musser han ene min der nå. Der var han kaputt, han. Han var kaputt. Oi da! Det gikk gærlig, det. Ok, vi har funnet våre første erkefiender, folkens. Du ble drept i kamp. Når du blir skadet, kan du dra tilbake til reiret ditt for å bli frisk igjen. Ja, men så flott. Så jeg blir frisk på den måten at de legger et nytt egg, og så popper jeg ut av egget? Eller... nei, nå flytter de! Nå flytter de til et nytt reir! Yay! Jeg liker at de der strømgreiene ser ut som stumper til noen små armer. Kanskje vi skal butte deg ut med armer etter hvert? Det er litt av noen lyder de lager, de her skapningene. Arten din migrerer til et nytt reir. Følg etter dem for å finne en partner og gjøre krav på en ny hjemmebase. Ok, den er god. Bruk minikartet til... ja, jeg vet jo det da, hallo. Skal vi se, det var noen som sa til meg, Adex, jo din vims, du kan jo bare trykke på pluss og minus og zoomer du på kartet. Men nei. Det funker ikke det. Det funker veldig dårlig det, faktisk. Ok. Så da må vi til et nytt reir. Men jeg vil ha han inn i flokken. Kan du bli med i flokken, mister? Jeg må imponere han først. Jeg digger at de kommuniserer med liksom... synging og dansing og sånne ting. Det er liksom... de har ikke utviklet språk enda. Det er briljant. Jeg digger det. Spillet her er bare fantastisk. Ok. Jeg tror vi skal prøve oss på et angrep til. Kunne jeg tatt en sånn med meg som alliert i stedet for? Altså i flokken? Eller må jeg ta en av mine egne, liksom? Ok. Let's go. Let's do this. Ah, takk! Da kommer jeg inn til. Men vi må ha snart den første. Et til der. Og kom igjen. Der var han død. Og så neste. Kom igjen. Det var så mange health bars her nå, så jeg vet ikke hva jeg skal følge med på. Der. Oh yeah. Vi må ta to til, men vi må spise litt. Nei, vi skal ikke spise. Ikke tid til mat nå. Det er ikke tid til matpause. Ja, nå gjør jeg det jo skikkelig bra. Nei, nå muster vi en. Vi muster en. Jeg tror ikke det er lurt at jeg angriper alene. Hva gjør jeg? Jeg må komme tilbake. Jeg må rett og slett komme tilbake. Vi er nødt til å finne det... eller, vent litt. Jeg skal se om jeg kan få med meg det her som jeg er blitt friendly med. Kan dere bli med? Kanskje? Skal vi se. Kan jeg få med deg i flokken, Mondro? Nei? Nei, det er så... jo da, han ble med i flokken, han. Nice! Det var jeg ikke klar over. Men hallo, se hvor liten han er da. Hva skal du gjøre, liksom? Glodig i hel? Ok, vi kan gå til angrep på han minste der. Eller skal vi... skal vi se... han har 19 liv, da. Og hvor mye har du? 10? Oi, Gud. Nå kan jeg bruke den. Aha! Jeg vet ikke om det var noe lurt, men hjort er hjort, og elg er elg. Sånn. Jeg må utrydde de. Aha! Der får dere igjen for å angripe meg. Jeg skulle liksom ha alliert med dere, for dere lagte kule lyder, men nei. Nei da, dere skulle være så dumme og gå til angrep. Nå får dere igjen. Kvaksaltvattel! Ok, jeg vet ikke hvem kvaksaltvattel som er... nei, jeg glemte hva det var. Strutsopat! Ok, greit. Strutsopat, er det en...
en struts som er psykopat. Nei, ok, greit. Skal vi se, vi skal på veien, vi skal fulle av veien opp til neste reir. Hva er det her da? Det er han der, han ifra Monsters Inc. Det er sikkert familien hans, eller et eller annet etterkommere av han, eller et eller annet sånt. De så litt sint ut. Alfa Nog. Det er så bra navn og sånn. Vet ikke, jeg elsker det spillet, folkens. Alfa Nog. Ok, Alfa Nog. Skal vi bli friendlies? Skal vi bli venner? Please? Oh, han vil ikke bli venner. Ok, gå til angrep. Nei, stikk av. Du, kom. Ja, bli med. Vi må stikke. Men spring inn i skogen. Se på den lille karen da. Han springer sin helt. Oh, wow. Han ser nesten ut som en etterkommer av Kermit the Frog. Wow, what's this? Bratubett. Alfa Bratubett. De så jo nesten litt hyggelig ut da. Kan jeg bli alliert med deg? Vi ser hva som skjer. Se på de da. Så kult. Ok. Ok, vet du hva? De er alt for flotte. Jeg har ikke sjans til å imponere deg. Oi. De var kule da. De var nesten litt søte. Jeg prøver å synge og imponere, men det går veldig dårlig dette her. Veldig dårlig går det. Og nå danser de. Jeg kan ikke danse ennå, jeg. Jeg kan synge og charmere, jeg. Det er det jeg kan. Men, se hvor stygg jeg er. Se forskjell! Oh, wow, ok. Greit, jeg gir opp. Vi kommer tilbake, så kan vi bli venner senere. Det tror jeg er en veldig god idé. Smusjefot! Hva som skjer der borte? Et eller annet som ble drept. Mat! Mat er bra. Mat er godt for magen. Skal vi se. Denne veien. Follow me! Og jeg skulle ønske jeg kunne vri på kamera mens jeg sprang. Altså, jeg kan jo springe sidelengs sånn da, men det ser veldig dumt ut. ok, hvor langt vekk er det reiret da? Ok, her er det. Det er rett over haugen. Her er det. Vårt nye hjem. Vårt nye vakre reir. Og det er masse deler her. Yay! Vi har et nytt hjem! Oh yeah! Du har gjort krav på dette reiret. Fremtidige generasjoner kommer til å bli født her. Kult! Ok, men ja, folkens, jeg tror vi skal ta og gi oss der, og så fortsetter vi med en episode i morgen. Jeg beklager at det ikke var noe Modexio i dag, folkens, men grunnen er veldig enkel. Det er at jeg har vært litt vekke på grunn av, som jeg sa tidligere, sykdom i familien. Og så er det jo det at hvis du går på Dexio.no nå, så er det en countdown på toppen av siden, hvor du kan se hvor lenge det er igjen til neste Dexios Minecraft-eventyr. Altså på Dexio.no. Og jeg fokuserer på det nå, i stedet for Modexio og sånne ting. For Modexio krever litt sånn research og sånne ting, ikke sant? Wow. Nå sitter jeg og forklarer med armene, for jeg hadde glemt at kameraet var av. Men uansett, det krever en del research og sånn, og gjør Modexio-episoder. Det krever kanskje også det at jeg må lage litt kulisser og sånn. Så jeg har ikke lyst til å fokusere på det nå, denne uka. Jeg vil heller fokusere på Modexios Minecraft-eventyr, og ha det klart til countdownen er ferdig. Så trykk like hvis du vil se mer ifra Spore. Da blir det nok Spore i morgen, skal du se, for det er en serie som er blitt veldig populær dette her. Og så vet du hva, jeg setter utrolig stor pris på alle som abonnerer på kanalen min. Dere er helter, og dere er med å hjelpe meg og mine å få mat på bordet, rett og slett. Så tusen hjertelig takk til alle som abonnerer og følger kanalen min. Vi ses, folkens! Ta-tom!